Å, for en fisk da. Oi, se på stanga da, gutta. Å, herregud. Gutta, her har jeg tatt en skikkelig stor fisk. Å, den er en stor fisk altså, gutta. Nei, der er den. Nei, den stønste. Knut her i dag er vi på vei til vår lengste dagstur i Høgfjellet noensinne. Vi skal gå inn til et vatten som ligger over 1,5 mil inn på Høgfjellet fra bilen. Akkurat frisk nå etter å ha ligget en uke i senga med bihulebetennelse og vært skikkelig pjusk. Har en god mil igjen å gå liksom. Det bles ganske godt. Det er god temperatur. De grisene for et vesen. Hæ? Det må være elg. Jeg har vært på kartet, og jeg har sett at det ligger noe spennende skjønn 3 kilometer litt i andre retninger. Så da setter jeg kursen dit. Turen den blir til mens vi går, som en Lars Monsen sier. 20 meter i sekunder inn her nå. Og i himmelsjå der, 2-3-4 kilometer, der står det reinsdyr. Jeg så 5 stykk nå. Faen, har jeg gått på moskusflokk? Ja, nå har jeg gått på moskus. Jeg har flokk på 20 dyr, kanskje. Hva faen skal jeg gjøre da? Jeg må stoppe og se om jeg klarer å zoome med iPhone. Så dyra der ser bare alt for store ut til å være reinsdyr. Nei, altså det jeg trodde var en reinsflokk, det er en moskusflokk. Det er en stor moskusflokk her oppe på 10-15 dyr. Jeg trodde ikke det kom så langt ned Bjorli. Jeg trodde det holdt seg lenger opp mot Dovre. Det ringte og forhørt meg nå med jakterkompisene, og det skal visst nok være greit hvis du holder sånn noenlunde på avstand. Vi har kommet oss på 500 meter avstand nå, og jeg klarer enda ikke å se hva det er for noe. Altså. Jeg ser bare store, mørke silhuetter som beveger seg borti der. Jeg klarer ikke å se hva det er, altså. Og vinden bleser jo knallhardt i min retning. Men jeg kan ikke skjønne at det skal være noe annet enn moskus, altså. Reinen er jo ikke kølsvart og dritstor, så jeg skal ikke bort og se hva det er, liksom. Jeg ser her ligger det en bu, og her er det vattnet jeg har tenkt å prøve å fiske i. Jeg tror jeg bare trasker forsiktig bort til bua, setter meg ned og spiser lunsj. Jeg håper egentlig litt at det er en bu som står åpen, for det har vært veldig kjekt å kunne spist inne. Hvis jeg skal være helt ærlig, det ser mest ut som kyr, altså. Det er noen som slipper løs kyrene sine flere mil inne i Høgfjellet da. Men dette var jo et fryktelig spennende lite kjønn da. Her var det hengelås. Det er litt kjipt da, så artig å spise maten sin inne, men... Kikker jeg ned på kjønnet. Det ser spennende ut, altså. Litt croissant. Så forsvant moskusen bak hendene der. Holder jeg til øyet for det. Klarte faktisk ikke å se hva det er enda, altså. Jeg synes det ligner på svære okser, liksom. Så da prøvde å zoome inn med iPhone her, men det var ræva det her. Det er helt sikkert kikkert i denne hytta bak meg, men noen som vil ha den for seg selv, så. Nå har jeg fisket med sånn halvveis rundt det lille kjønnet her. Ikke kjent noe annet. At jeg fikk et skikkelig napp her, så jeg prøver et par kast til. Se om jeg får lurt den en gang til. Jeg begynner mer og mer å tro at det er en gjeng med store kyr. At det er en bonde som er gar nok til å ha kyrene sine en mil, halvannet milen på Høgfjellet. Så jeg håper på at han biter på igjen, det har vært veldig artig. Altså i sånn småvatten her, så er det gjerne ett bit, altså, fordi hvis du setter støkken i en fisk, så er det jo gjerne kanskje han ene fisken som bor der, og i det lille kjønnet. Men da vet jeg i hvert fall at det fisker da, det var jo litt skeptisk egentlig. Det ser mest ut som kyr. Store kyr. Så jeg vet ikke om jeg synes det er mer betryggende enn moskus egentlig, men jeg skal ikke noe nærmere enn det er nå uansett. Det var jo artig med det nappet da, så det motiverer jo meg til å
fiske litt lenger. Det er bare ene siden av vattnet som er djupt. På andre siden av vattnet så er det grunt, nesten hele. Så fisken står her det er djupt. Det er ikke noe å lure på. Du må ikke finne på å begynne å fiske inn i grunna. Jeg trodde jo at fisken ikke kom til å bite, fordi det bles jo 17-18 i kasta, og ja, 11-12 kanskje, sånn ellers. Jeg er imponert at fisken biter, fordi jeg har aldri opplevd at den gjør det når det bles så hardt. Jeg fisker med atomsild nå, 18 gram. Det er rett og slett bare for å få kastelengden. Jeg har lyst ut på dypet, og det klarer ikke med så lette skeien. Jeg har slet alle 13 grams skjeien mine som er favorittene, og jeg må kjøpe nytt. Så da blir det atomsild i meg. Men jeg har fått tilbake trua på atomsilda. Det jeg hadde tidligere i sommer så var jeg sånn at nei, atomsild det er jeg ikke trua på. Men nå har jeg fått det tilbake, for jeg har fått et par fine fisker på det. Det er såpass store bølger, så er det utrolig vanskelig å se hvor hølen ligger da. For det er ganske grunt vann, og det er ute etter det djupeste partiet selvfølgelig, for det er der storfisken står. Det blir litt vanskeligere når du ikke klarer å se det da. Yes! Yes! Oi! Oi! Å, for en fisk da! Oi, se på stanga da, gutta! Å, herregud! Gutta, her har jeg tatt en skikkelig stor fisk. Hvilken grad skal jeg tørre å bruke kamera? Å, det er så... Det er fordi jeg ikke har med meg håv, vet du, gutta. Å, så fin fisk. Å, fitt, faen. Å, den fikk ikke godt. Å, nei, å nei, å nei, å nei. Ja, den datt av! Men jeg rakk å ta den! Åh! Den ble såpass desorientert når jeg rakk å ta den. Åh! Se hvor fin fisk da, gutta! Hæ? 600-700 gram kanskje? Åh! Oi, oi, oi! Og det er... Åh! Det er så deilig! Se hvor fin farge da! Og der står... Altså, moskusene står 200 meter der borte. Åh! Oi, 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 det er fin fisk. Yes! Jeg hadde egentlig lyst til å fare hjem, vet du. Jeg sto der i sted og bare... Ja, nå drar jeg hjem, gutta. Så gikk jeg en runde til. Og der satt den, vet du. Nydelig høgfjellsfisk. Altså, prakteksemplar. Litt sånn jaguarrygg. Lys. Nei, det er artig. Det er en fin fisk på så små kjønnen her, altså. 9,8 kilometer gått. 800 høgdemeter. Det blir jo 2 mil da når jeg skal hjem igjen. Det var verdt det da. Om det var verdt det. Yes! Jeg ble lurt av stanga mi. Altså, jeg skal bare innrømme det. Ja, denne stanga her, den har ikke fisket med masse. Og den bøyde seg jo som at det skulle vært kval. Så jeg trodde at det var 5 kilo siden det, men det var det ikke. Men det er det sykeste altså, gutta. Når jeg sa at den satt dårlig, og så sleit den akkurat her, og så var fisken litt desorientert, så han stupte meg hodet ned i gropa, og da vet du, jeg bare tok tak i den. Yes! Da gutta, har vi fisk på igjen. Jeg risikerer fisken altså for å ta opp kamera og skru på. Det er egentlig farlig, men nå har vi bare... Den kjennes... Den er sterk. Ja, den er nok det, gutta. Men den her er ikke oppe og hoppa. Jo, der er den og viser seg litt i opplata. Åh, oppe og hoppa, det er godt tegn, altså. Nei, og der trodde jeg sleit, men jeg gjorde ikke det. Men den her, ok, det er masse mer fart i den her også. Det er null tvil om det. Nei, nå ser jeg ikke hvor den kommer hen. Jo, der er den. Åh, den er stor fisk, altså, gutta. Nei, der er den! Nei, den stakk på sluken! Den stakk på sluken i munnen, nei! Der er kilosfisken min. Og han tok jo masse sluken her.
Han fikk den inn i den steinen der. Ta der var jo en skikk. Ta der var nok... Nei, den der var masse større enn den som nettopp beit. Så grisekjipt. Det var en stor fisk, altså. Faen, altså. Det der skulle liksom være siste kastet mitt da. Det finnes liksom grenser på hvor lenge man kan fiske et sånt lite kjønn og fortsatt få fisk. Altså, klart det er jo ikke all verden man fisker ut der. Jeg tror nok at de etter nå har fått eller to ganske fine fisker. Den siste her, den tror jeg var kjempestor. Men det er jo ikke vite det. Det er det som er den verste delen. Den her var masse sterkere enn den fisken som var, nei, den i sted var halvkiloen da. I forhold så må jo ta her, da må det ha vært nærmere kiloen. Fordi den kom liksom ikke inn til land på samme måte som en halvkilos ørret får du ganske greit mot land. Den her, han ville ikke til land. Han begynte å finne steiner og ja, jeg er stygt redd for at det her har vært en knusende personlig rekord i Høgfjellet. Jeg er stygt redd for det altså. Og så tror jeg at det lille kjenner nå, altså, jeg har nok satt støkken, ikke? Altså, jeg blir veldig overrasket. Jeg skal prøve litt det blir ikke så lenge. Jeg blir egentlig veldig overrasket om jeg får en fisk til. Han finner seg en spiss stein, og liksom, han klarte liksom sagesønnen steinen han her på den steinen der. Det er altså så grenseløst irriterende at det er ikke noe trygt. Jeg vet at det ikke er knytten min som går opp. Jeg har verdens beste knytte, det har aldri skjedd. Altså, hvert sånt her kjønn som har stor fisk, det har en sjefsgubbe som ligger på djupeste delen av, eller beste delen av vattnet. Der ligger sjefsgubben. Hvis det var sjefsgubben da, så er det flere dager før de kan ta fiskast her igjen og få stor fisk, liksom. Tror jeg da. Jeg skal prøve litt det, men det er klart, det er jo en ekstremt tung pille å svelge, altså. Jeg kjenner det, jeg blir helt fra meg. Liksom ikke tatt en ordentlig titt på fisken heller. Altså, jeg så liksom den karakteristiske gullmagen da, som sa gigantiske ørretene jeg sa kulpene kan ha. Det går liksom bort fra det sølve høgfjellsfiskfarget til det gullmagen da, og da vet du det er stor fisk altså. Aldri miste en sluk på knuta mi, sa jeg. Det siste jeg gjorde nå, det var å druse sluken min på vattnet. Og den røyk i knuta. Jeg har ikke ord. Jeg har faktisk ikke ord. Men hvis dere vil ha hemmeligheten til å få stor fisk på kroken i hvert fall, så er det å ikke ta med seg håv. Hver gang jeg har med meg håv, får jeg ikke fisk. Hvis jeg legger håven i bilen, så får jeg fisk. Det er som at høyfjellsgudene står og skratter av meg. Så hadde jeg liksom ikke mistet den store fisken der nå, som kjentes ut som at den var både far og oldefar og tippoldefar til den første jeg fikk på land. Så hadde jeg jo vært dritfornøyd med å finne et nytt tjern med fin fisk. Men etter at høyfjellsgudene ga meg sjanse til å kjempe mot Dovrekubben, og jeg mistet den på grunn av brukerfeil. Det er bare min feil at jeg ikke ga den store fisken der med brems. Det er fullstendig hodemist. Jeg tenkte ikke tanken engang. Det er det verste. Nei, jeg vet ikke om jeg har så masse mer å melde, altså. Jeg er nå veldig glad for at jeg tok turen ut i dag da.
Jeg hadde egentlig ikke tenkt det når det var meldt mellom 10 og 15 meter i sekundet konstant og opp mot 20 i kastet. Like og subscribe, det setter jeg stor pris på. Jeg vet faktisk ikke om det blir så veldig mange flere høyfjellsvideoer etter den her. Det er vel det 9. september. Så det kan hende det her er siste høyfjellsturen. Det blir ikke siste høyfjellsturen i år. Det blir ikke. Jeg kommer til å ta isfiske høyfjellsturer på ski og sånn. Det blir spennende. Da må jeg ha sånn, da må jeg ha 3 meter langt bord inne her. Så det blir jo dritartig, sånn vinter-survival. Da kommer vi til å være oppe her, altså. Vi kommer til å gå inn på kjerner og isfiske med randonee-ski. Det tror jeg blir dritkult, rett og slett. Kjempefint ut. Kan ikke klage. Jeg kan klage på at jeg mistet min livsfisk, det må være løv. Jeg kjenner at det er ikke så farlig, fordi at forhåpentligvis så har jeg 40 år foran meg der jeg kan gå og nyte høgfjellet. Og han kommer til å sette en eller annen gang, i hvert fall. Nå er jeg med mobilen at jeg orsker ikke å filme mer, vet du. Jeg har gått i timevis og tenkt på denne enorme fisken. Og det er så tungt, dere aner ikke. Da ble det en meget voksen tur. 18 kilometer og 1000 høydemeter. Det er ikke bare, altså. Så da, hvis det ble en sesongavslutning, så er jo det en verdig sesongavslutning. Nei, jeg tenker det at da er det slutt for meg, og så snakkes vi neste gang om det er når det blir vinter, eller om vi klarer å få en krampetur til nå i september.